Er det grønne? Rett i bak. Call out challenge. Det er det vi skal ha nå. Vi har med oss Mr. Julius Maximus, han skal vinne hele driten. Og Preben bak der, sånne der, han skal skyte nå. Call out! Wow! Det var nesten. Så Preben, hva er prinsippet med... Call out challenge, det er rett og slett... vi skal alle skyte på mål, en keeper. Du skal calle ut, altså du skal si hvor du treffer i målene. Treffer du oppe til venstre, høyre, ned til høyre eller ned til venstre. Eller i midten, sier en av de stedene der, sier at ok, jeg skal treffe oppe til venstre. Så må jeg treffe oppe til venstre for å få poeng. Hvis det bommer, så er den spotten vekke, og jeg får ikke poeng. Så går vi på tur, og så til slutt så er da poenget at keeperen vet jo hvor din siste er henne, sant? Taperen, altså han som får minst poeng, skal bli skutt av alle de andre med vannballonger. Men de ballongene skal inneholde vår kjente kjære Biola, for det har vi god erfaring med, sant? Ja, jeg elsker Biola, best jeg vet. Wow! Nice! Bare sånn for the visuals og litt bonus. Vi skal sette de pappgreiene oppe i hvert sitt hjørne. Så hvis du caller ut for eksempel venstre oppe eller høyre oppe, og treffer pappen, så får du ekstra poeng. Det er bare meg og deg som har... Ordentlig... Tøy, og vi er ordentlig forberedt. Ja, egentlig. Utenfor forutsetningene, så burde vi vinne. Ja, faktisk. Ja. Se på Ruben, så liksom... Han har bare gitt opp livet, han. Han har en pose til dongerbussen. Du må lime til stolpen nå, hvis ikke så går det litt hutt i heiter. Altså, før vi begynner bare se på Ruben. Det er på stilen han har rocker i da. Her er fotballspilleren. Han er pensjonert fotballspiller fra 60-tallet. Det synes jeg var fine ord, faktisk. En fin beskrivelse. Ja, du ser. Ok, da skal vi i gang med Call of Challenge. Så Dulle begynner med å skyte, ja, okay, og Preben står i mål. Hæ? Sånn er det, når jeg får bestemme. Men jeg låner keeper, altså. Ja, ja. Det spørs om du har plass i det, da. Det er ikke lov med handsker! Det er ikke lov med handsker! Jeg kjøpte det når jeg var 13 år, liksom. Så du spørs om han må ha plass? Jeg synes det er litt så pinglet å gå med handsker. Det er ikke akkurat som det er en jobb der. Så du påstår at alle keepere er verdiløse? Altså, det er en grunn til at de ikke får like mye penger som spissene. Oi! Shots! Brr. Jeg liker jo keepere da, egentlig. Ja. Jeg må starte med smil. Så vi går for venstre opp. Du hørte det, kamera? Hæ? Du hørte det? Nick, hvis du er enig. Sånn, ja. Han enker! Oi! Jeg skal skyte! Jeg klarer ikke å treffe deg i sikte, da. Ta oppe venstre, da. Nei! Nei! Du hadde verdens beste mulighet! Oh my god! Det er bra jobba. Jeg er kjempe. Okay, da er det min tur. Ok. Har du en plan? Ja. Nede til høyre. Er du glad, Preben? Ja! Da kjører vi på, da. Vi bare lar den der. Nei, det var midten. Jeg skulle ikke legge der. Jeg skulle ned til høyre. Ok, det har vært en veldig god start så langt. Men! Jeg er den eneste som har kommet inn i mål hittil, da. Ja, det skal han ha. Jeg tror jeg går... jeg er venstrebein. Jeg går opp til høyre. Oi! Det er en solid mål! Der er stående applaus. Rooney! Og nå skal jeg være skråsikker. Nede til høyre. Godkjent. Oi, takk! Nede til høyre. Det er jo høyre. Får du poeng også? Nei, jeg får ikke poeng. Han har poeng, ja. Korrupsjon, bror. Korrupsjon. Det er sånn det funker i den ekte verden. Oppe til høyre. Ok, mottatt og forstått! Nei! Fuck! Yes! Jeg har lyst til å ta nede til venstre. Ok! Ok! Oi! Er du klar? Da skal jeg kjøre på da! Ja! Oi! Det er poeng! Det er poeng! Ja! Yeah! Sånn at dere var så lite klare, det er det beste. Jeg bare sto der og bare, oi! Ja, der var den inne, ja! I midten? Ja. Da var det chippen over av babyen som ligger i mål, da. Det er nettopp det. Jeg går for midten. Og så går du på panikken. Gå for panikken. Imponerende. Ok, er du klar, man? Ja.
Han reiste seg i strommet. Nei, det er feil! Har du noe venstre? Ja, ned til venstre. Ja, fordi han, jeg synes han nevnte i sted at han ikke hadde lyst til å kaste seg til venstre. Ja, men da går vi ned til venstre. Nei, til høy, altså. Ja. Han kaster seg ikke til høyre, så du burde skyte til venstre. Ja, okay. Tips og triks. Ned til venstre. Pisset! Dere riset! Nei, åh! Ok, det der problemstilling. Hvor skulle du ha den? Jeg skulle ha den ned til venstre. Og den gikk jo inn ned til venstre, men det var fordi Preben sparket den ditt. Jeg synes ikke den er godkjent, jeg. Boom! Da var det retning! Ja, han prøvde å hjelpe meg. Korrupsjon, bror. El korrupsjon. I midten. Nei! Yes! Jeg har et poeng, jeg også! Lewandowski leder! Har du håpet på at jeg greier oppe til venstre? Ja, nå har jeg veldig håp på vinkel. Oppe til venstre. Oi, oi, oi! Det her er jo helt... Gult kort! Minuspoeng! Det er ekstra poeng. Nå snakker du om at du har hvit t-shirt under. Du er hvit. Nede til venstre, og så blir det mål. Ja, da gjør vi det da. Det var ikke verre enn det. Det der er en distrahering! Hva? Ja, jeg trener opp. Så blir det sykehet dette. Nei! Just a prank, bro! Just a prank! Ruben har 2 poeng, og vi andre har 1 poeng. Jeg tror hvis jeg delger det med kraft, kjempekraft på siste, så går den vekk fra midten uansett. Nettopp. Så da tar jeg opp i høyre vinkel. Nå er jeg dårlig. Nå er jeg kjempedårlig. Hvor skulle du ha? Opp i vinkelen. Åja, jeg trodde du skulle ha midten, ja. Åja, jeg trodde det var dritbra. Ja, det hadde vært kjempebra. Det var rett på mine egentlige deler, da. For det bare, kom du nå, barn! Jeg tar venstre. Nei! Gi meg muligheten, da! Ruben, hva har du igjen nå? Jeg har midten oppe til høyre. Jeg tar samme som han duller oppe til høyre. Hvis man er lur, så må jeg kjøre meg på! Ah! Og jeg bommer! Oi! Jeg tenker at jeg skal ha igjen nede. Ok. Så oppe til høyre. Oh. Nei! Det er nærme! Åh, det er så nærme! Nei! Tenk hvis tvellingeren skal koste deg viola og konditorfarge rett in the body. Der var jeg faktisk redd, for den var så langt ifra. Og det var nesten plata opp. Det var rett og slett plata. Men hvorfor kunne du ikke ta det skuddet der når vi hadde crossbar challenge? Last shot, og hvor skal det? Det skal i midten! Det er jo ikke i midten, det! Så jeg må bare si at det betyr egentlig at jeg er sikret nå. Du er safe. Du er sikret. Endelig! Jeg mangler! I midten! Ok. Er du klar? Au! Og nå er jeg bare midten igjen! Å, herregud. Er du klar for dette? Nei, jeg gruer meg så sykt. Ja, men da er det bare Preben igjen, da. Og jeg har nede til høyre. Nei! Oi, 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 oi! Ja! For en antiklimaks. Ja! Jeg slapp! Se på meg. Jeg vant. Og så ser vi på de andre. Try hard, så! Jeg skjuler meg bak. Jeg er litt flau, faktisk. Jeg er kjempeflau. Jeg har ikke lyst! Vi må ha en ultimat taper. Ok, hvordan avgjør vi det, da? Det bestemmer Ruben for deg. Crossbar challenge! Oi, oi, oi! Lopp! Oi! Hypp! Hypp! Åh! Oi! Nei! Det kommer der, jeg. Du går nedover igjen. Ja! Ah! Boom! Ja! Fuck it! Fuck yes! Hva er det, bro? Kom igjen, Sander, da klarer du!
turneringen mot en Liverpool-supporter. Åh, for en lettelse! Jeg er meget godt fornøyd. Jeg tappte ikke. Ikke galt. Se, der, se nå seirer de som har prøvd hardt. Han har prøvd litt hardt også, da. Men han har ikke fotballsko. Han har prøvd ekstra hardt. Ja. Nå er det tid på blast, tid på å skyte på Sondre. Det blir gøy. Jeg gleder meg. Endelig kan jeg utføre straff. Det er ikke ofte jeg gjør. Planen er sånn nå. Vi skal, jeg har tatt med 6 baller. Vannballonger med biola og rød konditorfarge. Så det betyr at vi har 2 skudd hver. En langdistanse og en kort. Klar? Ja. Ok. What? Du spruta deg. Hva er det jeg karma for? Hva har jeg gjort for å fortjene det her? Hva har jeg gjort for å fortjene det her? Du ser det ikke så godt på kamera. Her ser du. Du ser det kjempegodt i virkeligheten. Altså, selv når jeg vinner. Jeg ble distrahert! Og så datter du ut! Premature balloon popping. Hva skjer her da? Har du ikke kontroll på papirene dine? Nei! Er det grov? Rett i bakgrunnen? For et sikte? Å, herregud! Jeg er glad jeg strammet nakken der jeg stod sånn. Åh, jeg følte han, ass. Jeg følte han. Det er deg hver gang! Den lille... Nei. Det var liksom i hele håret, eller i bakgrunnen. Så det er sånn her, ja, nå må du dusje nå. Og så er det biola også. Åh, du ser lyst til å se... Den lå inne lenge. Hvis du har lyst til å se flere videoer, så kan du sjekke her oppe. Og hvis du har lyst til å abonnere på vår kanal, så kan du trykke her. Og hvis du har lyst til å abonnere på Randulles kanal... Ikke gjør det, han taper! Så kan du trykke her, men du, han ikke gjør det da. Men det er muligheten her. Så, ja. Jeg trekker meg. Tusen takk for at du kom, Randulle.